Veldig mange lærere har nok lyst til å komme inn i et sånt bibliotek som jeg sitter i nå, med masse litteratur og primærkilder. Det vet vi i Norges historie, derfor har vi laget en kildesamling med primærkilder som er tilpasset videregående elever. Vi har modernisert språket, og vi har forkortet kildene sånn at det er mulig å bruke dem i klasserommet. Vi har også laget undervisningsopplegg som vi vet blir brukt av veldig mange lærere allerede. Over 4000 hver eneste dag er inne på disse undervisningsoppleggene. De har en utforskende tilnærming, og fokuset er å lære elever hvordan de kan bli mer kildekritiske. Vi samarbeider med Nesodden videregående og Blindern videregående om et tverrfaglig prosjekt i norsk og historie som går over flere uker. I dette prosjektet er utforskende tilnærming viktig, og vi legger vekt på kritisk tenkning og kildekritisk kompetanse i begge fagene. Vi ser at dette fungerer godt, men det er ikke lett å få til alt i klasserommet. Så lærerne og skoleledelsen har bedt oss om å fasilitere en workshop hvor vi øver på dette sammen og finner gode innfallsvinkler til spørsmål og gode metoder som spiller opp til forventningene i fagfornyelsen. Har du lyst til å ha workshop med oss, så kan du ta kontakt med Norges historie eller med FIX. Vi gleder oss til å høre fra deg.